Klokka er 9:05, og jeg skal spise frokost. Og så skal jeg til fysioterapeuten i dag, men jeg skal ikke til fysioterapeuten før 12:30. For det var den eneste tiden hun hadde ledig i treningsrommet på grunn av korona og sånn. Og så kan man ikke være for mange på, i treningsrommet av gangen. Så de må sette opp timer til det også. Så derfor så skal jeg ikke dit før 12:30 i dag, og så skal jeg ikke før 12 på fredag. Noe som er veldig uvant, for jeg er jo vant til å være der tidlig. Men det er egentlig ikke noe problem i det hele tatt. Da har jeg litt bedre tid på morgenen, og det gjør jo ikke noe. Eller på morgenen. På formiddagen heter det, for 12:30 er ikke morgenen. Så jeg tror jeg skal få satt på oppvaskmaskinen før jeg drar, og jeg skal vente med å sette på en vask til jeg kommer hjem, for da kan jeg ta med treningstøyet. God morgen. Jeg er på vei til legen. Har kontrolltime i dag. For graviditeten. Så det er kjekt. Skal være der 10:30, så jeg har fortsatt litt god tid. Klokka er bare 11. Eller litt over 11. Men jeg liker å være tidlig ute på legetimer. Ikke det at legen noen ganger er tidlig ute, men man kan jo håpe. Kommer ikke til å være så tidlig ute, eller hva er det? Man må parkere og sånn først. Så det kommer til å gå så fint. Ja vel. I natt så sovnet jeg ganske tidlig. Eller tidlig og tidlig. Jeg sovna likevel ikke før klokka var 12, men det var ikke så lenge etter 12, så da fikk jeg noen timer søvn. For første gang jeg våkna var når Petter stod opp, og han stod vel opp sånn litt over 7. Og da lå jeg våken til klokka var sånn 8:30, og da sovna jeg igjen. Så ikke det at jeg føler meg noe mindre trøtt, men hei hei. Så i dag så får jeg helt sikkert svar på urinprøvene jeg leverte her om forrige tirsdag. Og så blir det sikkert tatt blodtrykk. Sånne ting. Og ja. Det kommer til å bli så fint sånn. Jeg hadde, fordi at, altså jeg vet at noen fastleger kan ta oss og høre etter hjertelyden. Og det har jeg litt lyst til å gjøre. I hvert fall spørre om hun kan. Men jeg vet liksom ikke om alle fastleger kan det, eller om det er noe liksom spesielt. Altså jeg vet du må ha noe spesielt utstyr, selvfølgelig. Men det hadde vært litt morsomt også å få gjort det, da. Kanskje. Nå skal jeg jo på denne 18-ukers ultralyden neste uke, men det er jo først neste onsdag, så det er jo fortsatt en tid til, da. Så men vi får se hva hun kan gjøre. Kan hun høre litt hjertelyden, så vil jeg gjerne gjøre det, og hvis ikke, så kan hun ikke det, så det spiller jo ikke noen rolle sånn sett. Hva skulle jeg si? Annet enn det så har jeg ikke sånn kjempemye planer i dag. Kjenner at kroppen trenger en full dag med hvile egentlig. Ikke at jeg stresset så jævlig mye rundt i går heller, for det er jo det som er, altså. Ja, vi var i Vestby, men jeg kan liksom sette meg ned når jeg trenger, og jeg kan på en måte ta en pause når jeg trenger, og så det er ikke noe stress sånn sett. Det er egentlig bare deilig også på en måte å gjøre noe sånn litt utenom det vanlige for tida. Men samtidig så kjenner jeg jo det på kroppen så fort jeg har gjort det, da. Jeg skulle sove i går, så så jeg også på livesendingen til Pia. Som hun hadde lagret på IGTV. Så jeg vet vel det at hvis, sånn som når hun har livesending, så er det vel sånn at jeg egentlig kan på en måte joine. Men jeg vet ikke om det går så lenge vi har, vi styrer jo samme Instagram-konto. Så
Så jeg vet ikke om jeg får joina hennes da, så lenge jeg er på samme bruker som henne, så det vet jeg ikke om går faktisk. Men det hadde vært morsomt å prøve en gang. Så kunne vi på en måte hatt livesending sammen, selv om vi ikke var sammen. Av moderne teknologi. Neida, men det var, jeg synes det er morsomt å se på dem etterpå, i hvert fall, for da vet jeg liksom hva hun har snakket om, og vet hva hun har sagt, og sånne ting. Da. Så det er bra. Så, da ses vi etter at jeg har vært hos legen. Så får vi høre hva damen sier, eller hva som skjer i denne timen. Det ble litt forandring i planen i dag, fordi at mamma ville gjerne spise lunsj med meg og Pia i dag når hun var ferdig på jobb, for å høre hvordan det gikk hos legen og sånn. Så nå er jeg hos Pia og sitter og venter hos henne til hun er ferdig hos fysioterapeuten. Jeg skal spise litt ritskjeks, for jeg har ikke spist noe hittil i dag, og klokka er hva da, snart ett eller noe. Men jeg har vært så kvalm, så jeg har ikke orket å spise for noe. Så da skal vi gjøre det, og så skal jeg hjem og slappe av etter det da. Men det blir koselig det å se mamma, sier jeg, som akkurat som det er 100 år siden jeg har sett henne sist. Vi så henne sist på lørdagen, men greit å se henne ofte da. Guro endte opp hos frisøren, så nå har hun klippet seg. Ja, føler meg litt fresh. Ikke fresh, fresh. Hun kuller håret ditt da. Ja, hun ville at jeg skulle føle meg litt fin. Ja, men det er bra. Nå føler jeg meg fresh. Ja, men det er bra. Fresh og fin. Altså, klippet og klippet. Hun sa at hun egentlig skulle klippe 3-4 centimeter. 2-3, sa hun. Ja, 2-3 da. Men jeg tror hun klippte mer sånn 1-2. For det var ikke så mye hun tok, synes jeg. Nei, men jeg tror hun tok i hvert fall en 2-2,5, sånn som det jeg så i hvert fall. Ja. Altså, jeg sa hun skulle bare ta det som var slitt, ja. Så jeg ga hun egentlig fritt fram til... Ja, men hun kjenner jo deg da. Hun vet jo hvor nervøs du blir og sånt. Ja. Hun sa, ja, går det kanskje greit med sånn 2-3 centimeter? Jeg bare, ja da. Bare sånn, tør ikke å ta for mye! Ellers hadde jeg jo ikke sagt det. Men, nei da. Men du ble veldig fin i hvert fall. Takk. Og så var det så deilig når hun hadde den der, når hun vasket håret mitt, og så tok sånn der hodemassasje og sånn. Ja. Men det var ett, hun drev å holde på bak i nakken der, og da var det ett punkt hun trykket på som jeg fikk rundt i skulderen. Ja, men det er sikkert noen nerver eller sene eller noe sånt. Ja, for da var jeg bare, oh, skulder! Men det var ofte så deilig. Hun bare, går det bra? Jeg bare, ja, ja. Jeg skal bare lokke deg litt. Ikke prate med. Nei. Altså, jeg kunne ha sovnet hvis hun hadde holdt på litt lenge. Litt lenge. Litt lenge. Litt lenger. Så hadde jeg kunnet sovnet. Ja, det tror jeg på. Jeg har nettopp sett på Hamilton, og for en som ikke kjenner den historien noe særlig i det hele tatt, holdt jeg på å si, fra musikalen eller fra den ordentlige historien, holdt jeg på å si, så... visste jeg veldig, veldig lite om hva jeg skulle sette meg ned og se på. Jeg visste at musikalen har blitt kjempepopulær i USA, og at alle musikalelskere i USA snakker om Hamilton hele tiden. Jeg visste også det at den er skrevet av blant andre Lin-Manuel Miranda, som spiller Alexander Hamilton, og at musikken var veldig bra. Jeg hadde ikke hørt musikken før, men jeg visste at måten dette er lagd litt sånn R&B, hip-hop type musikk, at det har vært veldig, veldig populært. Skal jeg se Hamilton en gang til? Absolutt! Den var fantastisk bra. Det var innimellom, som jeg syntes det var litt vanskelig å få med hva de sang, fordi det gikk litt fort. Men det er ikke dømmes skyld, sånn sett. Det er bare meg og min, hva jeg får til. Men musikken var utrolig bra. Det er noen av sangene spesielt som bare virkelig sitter nå her. Jonathan Groff som King George også. Overraskende liten rolle. Jeg trodde han var mye mer med tanke på hvem han er som skuespiller og bare oppmerksomheten han har fått på grunn av rollen.
Men et veldig humoristisk innslag som jeg trodde ikke han skulle være så morsom. Altså, ikke nødvendigvis. Det var ikke det at han var morsom ofte sånn sett. Men det var humor der som jeg ikke helt forventet. Men det er jo en genial måte å fortelle en historie på. Og altså, skuespillerne, de synger jo så fantastisk. Altså, jeg regnet med at jeg kom til å like den. Men jeg trodde ikke jeg kom til å like den så mye som jeg faktisk gjorde. Mye bedre enn Newsies, som jeg så på dagen Disney Plus kom ut. Jeg har sett den på Disney Plus, det tror jeg ikke jeg nevnte for noe. Hvis du har Disney Plus, eller hvis du skaffer deg Disney Plus, sjekk ut Hamilton. Jeg kan bare forestille meg hvor bra den er når man ser den live. En ting er å se den på TV. Jeg synes han var fantastisk bra, og det var gåsehud, og det var fantastisk øyeblikk. Men jeg kan bare da forestille meg hvordan det er å sitte i salen og se den på scenen. Det må være ubeskrivelig, egentlig. Hvis det er noe jeg kan sammenligne med sånn, i forhold til hvordan han er lagd og den følelsen jeg har satt med, så er det faktisk Les Misérables, og det er jo favorittmusikalen min. Så, hoi! Veldig, veldig bra. Det ble tid for å avslutte. Stakkars Guro, hun er helt ferdig, så hun ville gjerne at vi skulle avslutte vloggen, og det kan vi gjerne gjøre, for jeg skal bare rydde litt grann her. Og så, det er de store planene jeg har, men klokka er jo, jeg vet ikke hvor mye klokka er. Og jeg har ei klokke i nærheten siden jeg ser på telefonen min. Men jeg skal ikke gjøre noe mer i kveld uansett, så vi tar heller en kort vlogg i dag, og så er vi tilbake i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Ja, som Fia og jeg snakket om i sted, så fikk jeg vært og klippe meg. Det var veldig deilig. Det var veldig spontant, men så var det sånn, det som fristet mest var det at hun skulle vaske håret mitt, og de var massere hodet og sånn, så jeg bare, jeg vil klippe meg. Pluss at jeg har ikke vært og klippe meg siden mai, så jeg trengte det jo. Hun tok altså mye, faktisk. Nå hadde hun noen krøller av håret i tillegg, da, for at hun ville at jeg skulle føle meg litt fin. Men jeg tror bare, som Pia sa, at hun tok av bare et par centimeter. Men, deilig. Jeg er totalt utslitt. Så vi avslutter veldig tidlig i dag, men bare for at jeg orker ikke å være oppe lenger. Nå skal jeg gå og legge meg. Så, nei. Ja, sånn er det. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.